like a superpower, we gon' rush it. Hallo, det er Carl fra Umami Tsunami. Og i det siste har vi fått masse spørsmål hvordan man gjør dance breaken, så jeg skal vise dere noe. Ok, så for å start, vi bare tar det fra toppen uten musikk eller noe. Ok, så det første steget er liksom et sånn, du må hoppe ut med armene ut. Så du går liksom, en, ikke sant sånn, så gjør du det igjen. Så, og så fra her så tar du innover, så samler du fotene. Går du ned, og så hopper du ut, og så sammen, ut, og så sammen. Så her, i stedet for å feie, altså de feier på en måte ut igjen med fotene, men du liksom tar dem sånn, men du løfter sånn her opp, tror jeg. 1, 2, og 3, og 4, ja. Og så fra her så tar du bare denne foten syvende til siden, og så tar du denne opp, sånn, typ. For når du gjør det fart, så har du momentum, ikke sant, så det er vanskelig å gjøre det på når du stiller opp. Så 1, 2, og 3, og 4, og fra her, du tar faktisk ikke den her ut. Du tar foten her opp, og så sparker du rett frem. Og i det du sparker frem, så liksom hopper du ned. Vent da, jo, det blir sånn. Sparker frem, lander. Og da tar du liksom den her, dit, og så tilbake. Og så nå som du har foten her sånn, så må du faen meg bryte ned. Du må bryte ned sånn vanen liksom til å bare flyg over, så du må liksom ta og så kom hit, og så må du liksom hopp, og så ikke, egentlig ikke land, for at du skal liksom gå direkte ned hit da. Så vi tar, jeg tar det en gang sakte, ok? 1, 2, 3, 4 1, 2, og 3, og 4 og 5, og 6, og 7, og 8. Og så kjenner du random ass man å hoppe over deg, ikke sant? For your information, jeg orker ikke gjøre hoppet sånn helt ordentlig, fordi jeg er litt sliten, så. Ok, vi prøver med musikk. Make it extra, make it super bad, we gon' rush up, till we do now, everybody stop.